og Takle Ord, som spiller tromme på plata, min soleklare favoritt-trommis i Norge for tiden. Han spiller jo til vanlig trommer i country-rockbandet El Cuero, men han skulle nok innerst inne ønske at han spilte i Rush eller Motorhead eller Gud forby Iron Maiden. Fy faen for et drittband. Men uansett, Håvard en av få som har skjønt at skarptrommer må være sentrum i settet, og at ting må skje ut derifra. Noe som jo solid mangelvare, spesielt i hardrocken. Inspirasjonskildene mine som jeg dro med inn i det prosjektet her nesten identisk med de som jeg har vært inspirert av helt siden jeg begynte å spille trommer. Det Nico McBrain, og jeg digger Vinnie Appice og Neil Peart selvfølgelig. Mickey D fra Motorhead, det en helt fantastisk trommeslager. Så det veldig mye av de hardrock-trommeslagerne som jeg har hørt på siden jeg var liten, og det jo veldig mye fordi at jeg har sett på det prosjektet her som en metal-stil, i hvert fall som trommemessig. Like fullt som det da i progrock, og det jo to veldig tekniske sjangre, begge det som passer meg godt da, ikke sant? Så jeg så i hvert fall ikke noen grunn til å begynne å høre på drittmusikk bare for at jeg gjør det her. Det trommesettet som vi har brukt på det prosjektet et såkalt Concertoms. Det gammel Ludvig-årgang 72, som jeg var så jævlig heldig å finne backstage på en MC-klubb i Elverum, som har tatt jævlig dårlig vare på. De har brukt trommene som bossbøtter. Så jeg tenkte jo selvfølgelig, herregud, jeg må jo berge stakkars slagverket, så jeg gjorde en deal med dem. Kjøpte ut for en billig penge, tok med Ole Petter, som også medeier, og så kjørte vi til Oslo, satte sammen, bytta skinn på det, og har brukt det noen ganger både live og litt i studio med forskjellige prosjekter og sånn. Og vi håper jo å få litt av denne 70-tallstrommerlyden, som de Concertomsen så kjent for. Så vi setter mikken rett i bøtta. Jeg har nok aldri hatt så bra trommelyd noen gang, så jeg er litt usikker på hvorfor de sluttet å lage Concertoms, men jeg skal i hvert fall ikke slutte å bruke det. Når det kom til å finne ut av hvem som skulle spille bass på denne plata, var jeg veldig usikker. En kompis foreslo Nikolai Eilertsen fra Big Bang, men jeg catchet ikke med en gang at det skulle være en god match for den musikken jeg hadde lavd. Men når jeg hørte jazzbandet hans Elephant Nine, da ble det jo veldig tydelig hvem jeg burde ringe. Jeg fikk min første bassgitar da jeg var 14 år. Det samme året som jeg da holdt foredrag i norsken 8. klasse om Yes. Av bassister jeg har hørt mye på, så det jo gjerne de som spiller ned i bandene jeg har hørt mye på. Roger Glover og Glenn Hughes i Purple, vet jeg, kommer gjennom, og Chris Squire fra Yes, kanskje spesielt han. Også når jeg oppdaget Elektrisk Miles, så var det jo kjempegøy å høre på Michael Henderson, som hadde en sånn motor. Den holder gående lenge, det synes jeg var veldig gøy. Ellers så tror jeg også at jeg veldig inspirert av sånn fremdriften og rytmikken til for eksempel John McLaughlin faktisk, som bassist. Selv om det høres kanskje litt rart ut. Det bare noe med det skyvet man kan få i god plekterbruk. Altså dagen før jeg skulle i studio og spille bass med platen her, så ringte jeg Ole Petter sikkert 4-5 ganger for å si at
sorry Mac, jeg klarer ikke det her. Da satt jeg med de demoene og bare skjønte ikke hvor de tonene gikk, for det var et helt annet sånn toneunivers enn jeg holdt på med, og så det bare taktskifte og temposkifte i hytt og pine. Så, og det var ikke noe blekke som fulgte med den demoen, for å si det sånn, så det her synes jeg var vanskelig. Fikk jeg bare en SMS fra Peter. Vi møtes i morgen klokka 10, vi kjører på, og det kilte greit i magesåret underveis, men jeg tror jeg fikk naila ganske greit. Det kan du bare drite i, fordi at jeg faen ikke ferdig. Det litt så spesielt å se mutteren prøve å spille trommebrettene i Tom Sawyer, altså.